God dag alle sammen, og hjertelig velkommen til min kanal. Mitt navn Fredrik, og i dag står vi tilbake med en ny Overwatch-video på min kanal. Det er utrolig godt å ha deg tilbake. Det er utrolig godt å være tilbake. Overwatch har kommet ut med en ny game-mode på Arkade, som skal ta test i dag, som heter 6 mot 6 Lockout. Så det skal jeg ta og prøve i dag. Så alt vi trenger å gjøre da for å komme dit er bare å trykke på play. Vi trykker på Arkade, og så har vi her som det er 6 vs 6 Lockout Elimination. Vi klikker der, og så starter vi game. Alright, men yes, da er vi inn i matchen, og måten den her game-moden fungerer på, det er akkurat sånn som 3 vs 3, altså 3 mot 3 elimination, bare at nå er vi 6 stykker, så det er første mann til 3. Nå som jeg velger en karakter nå, hvis vi da vinner matchen her, eller kampen her nå, så kommer ikke jeg til å kun velge den karakteren her, eller noen andre karakterer, altså sånn her, hvis vi da vinner. Ok, men hvis vi får tape, da kan vi velge på nytt igjen. Så ja da, jeg valgte oss natta. Min oppgave er da å gi egentlig heale. Så se, skal vi heale han der? Skal vi prøve å heale alle sammen så mye som vi klarer? Og så må vi bare se. Jeg har egentlig lyst til å prøve å få ut. Jeg burde egentlig da å fokusere mest på Mercy nå. Men jeg ser at det er mange andre her også. Og der kommer jeg til å fokusere på meg også. Om jeg skal kunne volme litt drangene, for jeg herdig det er Jesus Christ, hvor mye jeg hører. Ok, du trenger healing, det ser jeg, så absolutt. Hvor har vi fiendene hen? Jeg skal komme opp til dere nå, og det må jeg gjøre med å gå her. Det er 2 fiender igjen, og vi har ikke ingen av dem som døva, rett og slett. Det er jo knallbra. Det er sikkert Mercyen og den andre. Nei, det ble trappet greier også. Herregud, denne trappen så ikke jeg. Så jeg prøver å heal alle sammen så mye som overhodet mulig. Skal vi nå se her nå, hvor er man? De er der. Ta ut Mercy først da, ta ut Mercyen først. Mercyen er ut, Mercyen er ut, nydelig. Mercyen er ut, da er det bare, faren igjen. Faren igjen, og ja da. Vi vant første runden. Nydelig. Vi vant første runden. Herlig, supert. Ok, så da kan ikke jeg velge Sinatra som jeg valgte. Kan heller ikke valge noen andre heller. Nå er det veldig DPA som er veldig populært her nå. Jeg skal bruke Ana. Det er så nesten ingen som vil gå healer heller. Og det er jo egentlig ganske viktig. Selv om noen har selvhealing. Noen kan heale seg selv, som er The Soldier. Hiver ned en healing selv. Men det blir fryktelig vanskelig for meg å klare å heale nesten alle sammen her også. Men alle sammen bruker jo som regel å gå ut her. Se der da. Kan vi ta slipe der. Det gjør vi. Traff ikke det heller da. Gjør vi ikke, men nå må jeg bare, skal vi se, du kjente å bli truffet, du. Du kjente å bli truffet igjen en gang. Se her, ja. Kom tilbake, kom tilbake, kom tilbake. Åh, shit, vi er doomed, vi er doomed. Vi er så doomed. Vi er så doomed. Åh, Jesus Christ, vi er så doomed. Åh, herregud. Dette kommer ikke til å gå i det hele tatt. Åh, fy flate. Den line-upen der gikk ikke, altså. Den line-upen der gikk ikke i det hele tatt. Og hvor var det jeg skulle? Aner ikke. Jeg skulle vekk dere fra, men det var jo ikke så veldig lurt da. Men å stå inne her, det har jeg heller ikke trodde vært så veldig lurt. For nå kommer Rollingen inn, og med en gang han kommer inn nå, så kommer han til å dominere samtidig og knuse alle andre. Torbjørn har ikke en sjans. Alright. Vi tapt andre runden. Ikke så veldig, veldig bra det. Men jeg tror vi må steppe opp med litt mer tanks, egentlig. Jeg kjører Hanzo runden her. Jeg vil ta oss gjøre det. Jeg vil ikke ta og gå heal runden her nå, for jeg føler at jeg har lyst til å spille Hanzo. Jeg har lyst til å prøve å gjøre det bra med Hanzo, eller for runden her nå. Så da skal vi i hvert fall se på hvordan det kommer til å gå. Jeg samler team 3, 2, 1, og der, da kjører vi på. Nå har jeg store forventninger og store forhåpninger på at vi skal klare å vinne. Jeg har fortsatt ingen som healer, det er ikke bra i hele tatt. Men jeg kan ta og bruke den her. Her er noen som har tanks. Eller med en tank, heavy tank. Først og fremst må vi vel sikkert ta og ta ut Farahen, hvis de hadde en Farah. Det så ut som en Farah, eller så var det bare kjære, hva heter den da? Junkratten som hoppet. Og jeg tror kanskje det er stor muligheten for. Det kjennes som de gjemmer seg inne der. Se her, ja. Se her, ja. Se her, der. Oh, ok, og der begynner Reinhardten å komme ut, der begynner Reinhardten å komme. Ok, sånn, der. Oh, oh, der er McCree, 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 McCree. Ouch. Ah, og der døde vi av McCree, fy flate. Det var uflaks. Det er nå 3 mot 2, forhåpentligvis. Det skal være store muligheter for at laget våre vinner akkurat nå. Nå er det veldig, veldig så mulig at nå er en som heter, som den siste. Har jo ikke sjans helt, da. Hvis det er en som heter, som den siste her nå, så har det ikke en sjans. Skal vi se om Tracer skjer da. Skikker bare ut masse turrets og sånn nå. Det kan godt være, hvis det er en som heter, som den siste. Det tror jeg. Der har vi, vet du. Der har vi, ja. Nå, vet du. Ja da, yes. Vi vant runde nummer 2 også.
Nydelig. Eller runde nummer tre, men vi vant ved å vinne to runder ut av tre. Så det er kjempebra. Nå har ikke vi så veldig mange valgmuligheter igjen, så derfor tar jeg og kjører på med Junkrat. Åh, hvor mye jeg digger Junkrat. Jeg digger Junkrat egentlig utrolig masse. Og jeg synes det er faktisk utrolig rart at jeg ikke spiller Junkrat mer, for så mye jeg digger den karakteren her. Jeg også digger Tracer også veldig masse. Det der med seriøst skulle jeg spille mye mer, ass. Også healer selvfølgelig. Jeg skulle gjerne ha vært mye bedre på healing. Ok, så da, sånn som vi gjorde forrige gang, ta bare og kjøre på. Kaste noen granater frem og tilbake her nå. Vi skal ta og ødelegge skjoldet til Reinhardt. Til Reinhardten. Og så må vi passe på den her. Hun passer på den her, vet du. Kjem til å komme opp den her, da. Kjem til å komme opp den her. Bam. Nå bare kom den vekk, du. Bare kom den vekk, for nå ser det som McCree skal opp der. Og er McCree som opp der nå, da kan det være at vi skyter han, ja. Kan det være. Hvor er McCree døva der? Nydelig, vi har truffet McCree igjen. Kjempebra. Der ja, og han gikk i trappen, og yes, vi vant. Vi vant. To, tre matcher, ut av fire. Utrolig, utrolig, utrolig nice. Da vant vi det, kjempe, kjempeartig. Det var Timmy Langs, som fikk play of the game. Utrolig, utrolig kult. Du ser på det play of the game, så jeg tar og tar den der, skyter den. Og så hva gjør han nesten nå, healer seg selv. Og så tar han ut soldieren, selvfølgelig. Hvorfor går soldieren egentlig mot den da, når han healer? Det der er jo ikke bra helt tatt, han skjøter heller ikke med hodet. Hvis at det er ikke noen vits engang heller. Ok, herlig. Super, superkult. Vi tar og kjører på med en match til, så får vi en loot crate. Nei, men en loot box, hvis vi muligens vinner den. Jeg har superlyst, i alle fall, til å vinne den. Så vi tar bare og kjører på og hopper inn i gamet. Ok, så da er matchen. Jeg kjører på med, vi må egentlig ha heal. Jeg kjører på med Sinatra. Jeg må det. Noen må jo heale opp ham her, og da må jeg heale opp enkelte. Sånn som Widow, Hanzo, Risa og Torbjørn, for de klarer ikke å heale seg selv. Soldier kan det. Så det da blir min oppgave å være litt bak dem egentlig, hvis de ikke går alle sine veier, for de bruker å gå sine veier. Det er jo game on her, sånn som at alle sammen vil gå sin egen vei, at chat, det er liksom teamplay. Nei, hva er det for noe? Men nå ser det som det er ganske bra, nå ser det som jeg står ganske plass. Jeg kjører på med å bruke opp absolutt alt av mine orbs, og bare slenge dem ut, så å si. Hjelp deg, kompis, jeg hjelper deg. Og der har vi, kom av der, vi har Junkrat, ok, nå ser jeg noen som sliter her nå, jeg hjelper deg, kompis, og ta ut den her, nydelig, det her går bra, to sekunder igjen, kjempebra, og den har vi der, å, så bra, nå kan jeg bruke den her, 1, 2, 3, 4, 5, og bam, nå, nydelig, yes, herlig. Vi vant første runden på det her, kjempebra. Utrolig bra. Det er steinbra. Jeg lurer på om jeg ikke skal gå. Nei, jeg orker ikke å heal egentlig ikke nå. Jeg orker ikke. Rett og slett. Jo, jeg gjør det. Nei, jeg gjør ikke. Jo, jeg gjør. Går med. Gjør jeg. Sånn blir det til det. Jeg går med. Meg er min nå. Jeg skal si å rocke og rulle med meg igjen. Det kjente å bli kjempeartig. Det kjente å bli stemra. Ok, jeg er i hvert fall gira på å ha et skikkelig kjapp vinn her nå. Jeg er ikke gira på noen sånne softe greier. Jeg skal vinne med eneste gang. Sånn, der. Fokker til det der lenger. Nei, bæsjen. Beklager, kompis. Beklager. Oi. Vi har jo også healing. Det er faktisk også kjempebra ved å bruke av dere iceblokken som du kan ta og beskytte seg med. Det er faktisk veldig, veldig bra. Så har vi der også. Nydelig. Og hvem er igjen? Vi har bæsjen som er igjen. Kjempebra. Skal ikke få lov til det her, nei. Åh! Kjør på! Nydelig! Det er så bra! Sånn, og så låser vi inn dere to. Så du skal få lov til å kose deg med Anan. Åh! Nei! Sorry! Unnskyld! Det var ikke meningen. I det hele tatt. Reinhardten den siste igjen. Det er tre stykker igjen av oss. Dette skal gå bra, vi må bare låse den igjen. Jeg trodde sånn helt seriøst at Tracer kunne ta Ana ut kjempelett. Jeg trodde det, men tydeligvis ikke. Det var liksom ikke sånn. Og ja da, der fikk Bashen tatt ut Reinhardten, og da vant vi runde 2. Stemmer bra. Så nå er veldig mange få karakterer igjen. Nå blir det heal som blir populær, tenker jeg. Jeg skal i hvert fall gå Sombra. Ja, Sombra.
Skia muy bien, min comrade. Åh, så bra, herlig. Og det så bra, faktisk. En karakter jeg digger også. Det veldig mange karakterer jeg egentlig digger. Men så bra, jeg synes liksom ikke hun så veldig, veldig bra i game og sånn egentlig. Men jeg digger bare muligheten hennes. Det det som egentlig jeg synes så fett. For at jeg kan gjøre sånn som det, skal vi se, kan ta gjøre sånn der. Kan jeg gå synlig. Akkurat sånn her nå. Så kan jeg bare ta og si, hallo kompis, hacker jeg deg. Sånn, 5, 4, 3, så skal tilbake. Snakkes, enkelt rett, så har jeg det. Så har jeg det, stemmer da. Hæ? Oh, damn. Oh, damn, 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 jeg må seriøst hjelpe deg nå. Uh-oh. Nei. Det der gikk ikke bra i det hele tatt. Jeg er ikke noe stor hjelp med sombra for å se sånn som det sikkert kan skje. Ikke i det hele tatt. Det gikk jeg, så absolutt ikke. Men nå har jo de mistet den bra karakteren som det. Jeg regner med de tok den beste karakteren de kan spille. Så nå blir det annerledes karakterer. For dem mørste egentlig, så det blir litt artigere for oss. Men Pharah spiller jeg egentlig ganske mye med. Forresten, gjør jeg. Jeg synes jeg er kjempegod på å bruke, spesielt når du har Mercy som går rundt og flagger bak sånn annen tulling. Kjempebra, kjempeoppe. Skal ødelegge litt gjæra nå. Hvis jeg ødelegger litt gjæra, så får jeg muligheten til å bare smekke noen ut. Hvis det i alle fall skal bli... Hva skal jeg si? Hvis det i alle fall skal bli noe... Så kjenner det ikke. Nå skal jeg ta oss og drepe dere. Nydelig. Hvem er sisten? Vi har en ice wall her nå. Mei en ned. Vi har to stykker igjen. Sarja og McCree. Da gjør vi sånn. Der. Nydelig. Du går ute også, ute. Jo, det gjør du. Og der vinner vi matchen. Victory. Yes. Herlig. Stemra. Vi fikk også lootbox også. Nydelig, så den skal ta å åpne rett etter matchen. Lucio, for å play of the game. Dematra. Ok. Jeg er veldig, veldig spennende på skjedd. Det er den hvor jeg er med, skulle du si. Hvor jeg er med. Sikkert han som drept... Nei, jeg tror ikke det var han som drept... Det var faktisk Junkrat som drept McQueen. Ok. Men bare bang, og rett ut i Void. Så utrolig fett. Men da har jeg fått lootbox. Den skal vi ta og åpne. Jeg har faktisk to stykker også. Utrolig nice. Åpne lootbox. Den får vi her nå. Og vi får to blåe og to gråe. Fikk litt peng. Nice. Og resten er bare skit. For jente, hoppe på en legendary. Vær snill, snill, legendary. Vær snill. Enda dårligere også. Dette var disappointing. Dette var skikkelig supporting også. Nei, det der var ikke noe kult, nei. Det der var ikke noe kult i det hele tatt. Men, uansett, hvis du digger Overwatch, så ta gjerne og legge en tommel opp. Ta gjerne og legge en kommentar. Ta gjerne og abonner på kanalen min hvis du ikke har gjort det fra før av. Så får du ha en fantastisk fin dag. Så får du ta og følge med på Facebook. Du får ta og følge med på Instagram. Du får også ta og legge meg til på Snapchat. Og så snakkes vi i morgen med en ny video. Så da ses vi da. Ha det bra.